Vad sa du, Hasse? Vad sa du? Ja, vi kommer. Vi kommer nå. Va? Vad sa du nå, Hasse? Va? Va? Vad sa du? Hvem har gjort det? Det er polisen som har tatt det bort. Det er polisen som har tatt det. Polisen har tatt det. Ja, sier jeg, men det er polisen som har tatt det bort. Polisen. Ja, gjør meg en pappa da. Ja, jeg tror det. Polisen har tatt bort hekken. For ikke du skal sitte og drikke på øl der. De vil ikke ha folk bak der. Du har vært i øyne. Tenk om jeg vet det. Jeg har vært mye. Ja. Jævlig, hva er det du vet nå, altså? Hva vet du? Ja, det er Karli. Han skal der lenge, ja. Hva? Han skal vaktun i vaktun, ja. Et hold. Et år. Hvem er vaktun? Har du vaktun? Ja, jeg får det. Ja, sånn, ja. Får du det i dag, har vaktun? Jeg har vært hjemme. Vaktun, ja, men det trenger du. Er det noen som kommer hjem for å søke på utsiden? Du har jo vodka, for faen. Hva ser du? Ingen hekk deg. Nei, jeg har jo sett på det. Ja. Hva? Jeg bor bedre i å komme til meg. Jeg ikke har noe å gjøre, og renser hele veien andre ut til Sævsjøen kanal. Ja, skal polisen gjøre det, tykker du? Polisen? Det er polisen, polisen bare tatt vårt hekken. Jeg så det med traktor. To traktorer hadde de, polisen. Var jeg polisen? Ja, jeg tror det. Så sånn ut. Det er svart uniform. Eller kanskje polisen har blå uniform. Kanskje ikke var polisen. Kanskje var noe andre. Du, det er... Kanskje ikke var. Jeg tror vi er så gamle. Gamle? Ikke så gamle. Er du gammel, du da? Du er ung, du. Ja, jeg er for nærme. Det er vinstigen. Hva har du gjort der? Ja, jeg får larve alt. Vinstigen også? Polisen? Ja, jeg kan jo åke bil. I dag, mener, har de tatt bort vinstigen? Ja, det har du meg. Har ikke sett det? Har ikke vært det? Ja, det var jo pære. Nei. Veldig vokker som hjelper, altså. Ja, jeg går på pæren. Ja. Jeg vil ha motion. Ja, ja. Ta litt vokker, altså, så hjelper det. Så gir de vokker. Tenk opp med vokker. Det er som saft, vet du. Altså, det er som saft. Ja, det er bra for en ord. Har du fått en forkylning? Nei, jeg har ikke fått det. Eller jeg har hatet. Forkylning? Jeg har ikke fått forkylning. Jeg vil ikke ha det heller. Måste jeg ha den, tykker du? Jeg måste ikke ha forkyld, vel? Måste jeg det? Ja, jeg vil ikke smitte den, jo da. Nei, det smitter den. Er du forkyld? Du tok og sprøyter, jo. Ja, og det verker ikke. Nei, verker det ikke? Merker det? Nei, det verker ikke på natt. Åh, hva faen, det var 36 år, sa du til meg. Det verker, hva er det jeg kaller? 36 år? Jo, ja, ja. Jeg tok jo 36. Ja, og så verker det ikke. For denne har skjult jeg fikk mye. Du har blitt immun. Du har blitt immun nå, vet du. Immun. Ja, jeg vet ikke. Ja, det er immun, vet du. Du tåler bedre vodka, da, vet du. Jeg tåler bedre vodka. Ja, jeg har kjøpt mer vodka. Jeg fikk ikke bedre vodka, faen, så jeg hoster medisin. Du blir syk av det medisin du får på... Ja. Du blir syk av leker på sprit. Ja. Du blir syk av sånn. Det er din moped som står der. Den bilen. Er det din? Nei, det er han. Han jobber her, han. Jobber her, sa han, ja. Han var her. Jeg tenkte du kunne låne den du vil. Du kan sikkert låne den. Har du kjørekort? Nei, ja. Du bør ikke? Ja, jeg har kjøret av hjelm her, ja. Nei, jeg kjører hjelm, nei. Det er ikke at jeg har lært meg bil. Ja, men du virker pigg i dag, altså. Hæ? Du virker veldig pigg i dag. Oppåt. Og jeg har fått en nye søvn. Det er for lite... Appelsin, det er... Appelsin? Appelsin, det er folk som er her. Jeg går ned i lunga. Ja, sånn. Appelsin, ja. Ja, sånn. Ja, ja. Ja, sånn. Ja, det er ikke vann. Og det var ondt, ja. Men hva tror du? Blir det snø i dag? Snø? Blir det snø i dag? Nei, det blir i morgen. I morgen skal det bli snø, ja. Ja, det er i halvete. Skal det bli snø i morgen? Ja, men det var ikke bra. Jeg tror det var våren, ja. Skal vi gå, Karli? Ja, jeg har vevlingstjenest, da. Ja. Jeg bare ringer til meg. Men du, ja, det er det, ja. Men du, i går var det sur, for i dag er det godt humør, Hasse.
I dag det fin humør. Hæ? I dag det godt humør, jo. Ja. Men, har du fått lønn i dag, kanskje, lønning? Jeg har på sosialråd. Ja, det ikke rett til den. Nei, ta den med boka, du ser. Har du øl også, kanskje? Vin også? Har du kjøpt vin også? Nei. Ja, jeg, du? Hva? Jeg har kjøpt det. Den er frode som kom ut. Före mån på vin. Och det var jävligt gott. Det som jag kom, ja. Ja. Det var min egen vin. Det var römmarvin. Jag har satt den. Du ska få den. Jag var hos den och jobbade på bolaget. Och det kostade 58 kronor. Åh fan, oj, vad nytt alltså. Jobbade på bolaget. Fick du gratis den? Nej, jag var dålig om för mig. Ja, sån ja. Och det var allt för kronor. Ja, du ska få en flaska, du ska få en flaska rödmarvin av mig. Till påsk. Ja. Den är 20%, den är 10 kronor bättre. Så blir du glad. Ja, jag var 13,5. Så beställer vi en tjej, ska du dansa som en tjej. Så kan du ha lite skoj. Ja. Alltså, kan du dansa lite, påskedansen? Ja, jag dansar. Du har dansat förr, du? Ja. Mycket, jag vet. Du dansar på tågen. Du dansar med tjej på tågen, minns du det? Ja. Men da går jeg, Hansen. Vi ses i kvelden. Så tar jeg med tjejen, så kan vi danse på deg. Hva? Tar jeg med en tjej, så kan vi danse på deg i kveld. Hva hadde de jeg hadde da? Ta på fint. Jeg gjorde det. Hva sa du? Det var fint, Hansen. Hansen, syng en gang til. Syng den en gang til, du. Haveria hade rått upp och fintat. Nej, men det var en styck sak. Det är ett bonusjobb det här. Och du säger, ta en väska på den nu. Och nej, då är det riktigt kort nu. Hostmedicin. Medicin, ja. Hostmedicin, ja. Den går ner på 7:30 den länge. Och nej, det blir bra alltså. Perfekt, det är perfekt.